Assalamu alaikum alle sammen. Jeg heter Fredrik. Jeg liker også å bli kalt Isa. Jeg ønsker å bare legge ut litt om meg selv og fortelle litt. Jeg er muslim. Jeg har konvertert til islam. Så jeg ønsker å legge ut litt om det og lære andre om islam. Jeg er ingen lærde selvfølgelig, men jeg ønsker å kunne bidra til å kalle folk til sannheten. Ikke sant? Jeg tror jo på islam, så derfor er det viktig for meg å dele det med dere. Vi er mange norske konvertitter nå. Det er mange som får opp øynene sine for dette. Ofte når man vokser opp i Norge, så vokser man opp med fordommer, og man forhåndsdømmer en religion basert på hva man ser kanskje i media eller hører fra andre. Jeg skal være ærlig at jeg har undersøkt kristendommen når jeg var yngre, men jeg kunne aldri tenke meg at islam var en religion jeg skulle tro. Men jeg ble veldig overrasket over hvor likt islam er kristendommen. Jeg ønsker å fortelle dere at jeg var på Utøya når jeg var 13 år for 10 år siden. Alhamdulillah, jeg overlevde, som dere kan se. Det resulterte at jeg hadde veldig mye dødsangst. Veldig mye angst. Mange av dere som har angst, har sletet med angst, sosial angst, panikkangst, dødsangst, alt det der. Dere kjenner dere igjen. Angst er veldig uforklarlig. For de som ikke har opplevd angst, så er det veldig vanskelig å forstå. Man må nesten oppleve det for å sette seg inn i det. For det er veldig uforklarlig, ikke sant? Det er hjernen som lurer deg til å tro ting som ikke stemmer og sånne type ting. Men alhamdulillah, når jeg lærte om islam, så ga det meg veldig tydelig svar. Og det ga veldig mye mening for meg. Og etter at jeg aksepterte islam som en sannhet, så mistet jeg min angst. Alhamdulillah. All lovprisning til Gud alene. Så jeg ønsker å legge ut litt innhold her om islam, og jeg håper at dere vil følge med. Spesielt muslimer. Jeg håper dere liker og deler og trykker, kommenterer og alt det der, sånn at det øker algoritmen på TikTok. Og så er det også litt av det jeg ønsker å fortelle om islam, bare sånn at vi først er inne på det, er at det finnes bare én gud verdig å tilbe, og det er Allah. Den ene guden. Den ene guden. Det finnes ingen andre guder enn Allah. Og det er mange som har en misforståelse om det, at Allah er en annen gud, eller altså sånn, men Allah er Gud i entall. Det går ikke an å si Allah i flertall, da. Så ikke la dere lure av det. Det er mange som spør hvilken Gud tror du på. Tror du på Allah eller tror du på Gud? Men tro på Gud, men tro på Allah, ikke sant? At Allah er Gud, da. Nå gikk 3 minutter over, så nå håper jeg at jeg fikk litt informasjon. Kommer flere videoer, inshallah.